Men du kjenner ikke det? Hallo, ja! De gikk opp ifra meg. Det er viktig at vi sitter lavt. Det er det. Det er Knut. Hei. Drikker banan, alle større fyrer. Banan! Jeg spiser banan. Det er litt sånn det vi kan spille på. Dypeste medfølelse. Hallo, kaks. Brennevin. Sider. Vi pleier å kalle ras, bitch. To og tre. For to år siden så tok kameraturen til ostepoppens galne verden. Nå gjør vi det igjen. Hva synes du om rakettskytingen? Jeg synes det var jævlig bra, det må jeg bare si. Så det er alle som kommer, og alle som ville komme, og alle som reter meg. Skal vi begynne å støvsuge litt? Skal vi støvsuge nå? Ja, så tar vi morgen før, eller etter United-seieren i morgen. Jeg tar det etter Tottenham-seieren i morgen. Liga Cup-finale 2009, wey! Dahle, greier du ikke, Dahle? Har du problemer, Dahle, med å ta han? Hva skjer da? Har du mangel på selvtillit? Jeg bekymrer for parketten. Hæ? Det er parketten som bekymrer meg. Har du for mye på tapeten? Jeg forstår det. Høsting. Wait. Skal jeg fortelle deg, vi
dates. Du har sikkert kjørt den ut. Det var en mann og dame da, som ble... Mann og dame da, som var på uten... Men du skal ikke publisere dette, sånn. Det er bare sånn. Nei. Det var en mann og dame da, som var på utsted, og så falt de jævla tonen da. Og så endte det opp sånn at det gjør med at han ble med hun hjem da. Så ligger de og koser seg, og så sier hun, åh, stikk en finger til, stikk en finger til. Han kjører en finger opp. Så hun bare... Nei. Midt i vitsen. Ah, han blinker ikke, det betyr at han er fake. Det var fake. Nok om det. Ja. Og så, etter en stund, så sier han, og en til, og han kjører opp den andre. Sier han, og kommer han en til. Han kjører opp den tredje. Kommer han en til, og fjerde går oppi. Og så sier han, kom igjen, en til. Så tenker han, hva som skjer liksom? Ja, greit nok, det vi... Han tar hele hånden opp i han. Så ligger det der en stund, og så sier han, kom igjen, ta den andre opp i hånd. Han tenker, hva er det jeg har gått med en borte nå? Hva som skjer liksom? Så tenker han, greit, hun skal da få velge bildet sin hånd. Han kjører begge fingrene her oppi han da. Og den ligger der, og så lukker en liten stund, og har han begge fingrene her oppi musen hennes da. Så sier hun, sant jeg er stram! Prøv å klappe da! Klapp meg! Bare slett da, det kom litt feil ut, for det skulle være først. Først skulle være, prøv å klappe!